Takk, president. I Stortingets spørretime 10. april så fortsetter kunnskapsministeren å skape usikkerhet for opplæringskontorene. Det er synd når det skaper unødig merarbeid for mange, så dermed gjentar spørsmålet med håp om en tydelig avklaring. I utkastet som er på høring så står det at den skal kunne gi opplæring under forutsetning av å være godkjent lærebedrift. Det vil innebære at opplæringskontorenes mulighet til å drive opplæring fjernes. Kan statsråden bekrefte at opplæringskontorene skal kunne gi opplæring uten selv å ha produksjon og være godkjent som lærebedrift? Statsråd Kari Nessa Nordtun. President, under spørretimen 10. april understreker jeg at regjeringen vil sikre at opplæringskontorene fortsatt kan drive med opplæring. Og jeg synes, må jeg si det, at det er oppsiktsvekkende at representanten Hagerup på Høyre sprer en annen historie. Høyre viser i denne saken at de helt har forlatt en anstendig ansvarlig linje i debatten, og nå bidrar til å spre og hause opp unødvendig usikkerhet i denne saken, til tross for bred enighet i Stortinget. Usikkerhet som kun tjener de som ønsker politisk spill, men som vil kunne ramme rekruttering, lærlinger, instruktører og bedrifter negativt. Det er de vi er helt avhengige av for å utdanne fagarbeiderne vi trenger fremover. Og jeg har mottatt Utdanningsdirektoratets høringsoppsummering og forslag til forskrift til den nye opplæringsloven, og nå er tiden inne for politisk behandling. I år har rekordmange unge søkt seg til yrkesfag. Ikke siden forrige gang Arbeiderpartiet og Senterpartiet satt i regjering har så mange sett for seg en fremtid som fagarbeider. Det er utrolig bra. Og det viser at regjeringen satser på satsing på yrkesfag virker. I det bildet er opplæringskontorene viktige for å sikre et bredt tilbud av lærlingplasser med høy kvalitet over hele landet, blant både små og store arbeidsgivere. Lærebedrifter og opplæringskontor har i lang tid samarbeidet om opplæring, og det skal de fortsatt kunne når ny forskrift er klar. Og jeg er enig med representanten Hagerup i at et krav om egenproduksjon ikke vil være hensiktsmessig for opplæringskontorene, og jeg arbeider med en løsning som gjør at opplæringskontor uten egenproduksjon eller godkjenning som lærebedrift kan drive opplæring. Konkret hvordan dette skal fremgå av forskriften jobber vi med akkurat nå, og jeg vil fastsette forskriften så fort som mulig. Hagerup. Ja, president. Jeg vil si det oppsiktsvekkende at statsråden fortsetter å skylde på Høyre i denne saken, for det er jo ingen tvil om at en da ikke er i kontakt med aktørene som rammes av dette her. Linda Marchioni ved Rogaland fylkeskommune, hun sa jo i Aftenbladet at opplæringskontoren er oljen i maskineriet, og den hemmelige ingrediensen som gjør at den lykkes i Rogaland. Og hun var tydelig at det er et stort tap hvis rollen skulle svekkes. Det hun også sa i Stavanger Aftenblad var jo at signalene må komme til uttrykk i selve forskriften, og at i det siste utkastet som de hadde fått oversendt, uker før statsråden hadde et leserinnlegg, så kunne opplæringskontorene ikke gi opplæring. Så det foreligger, sånn som jeg forstår det, ingenting skriftligt enda til de som rammes av disse endringene. Og det er jo på overtid å avklare både opplæringskontorenes ansvar, plikter og oppgaver, og slå dette fast i skriftlig form ut til de aktørene som rammes av dette her. Så spørsmålet blir jo, blir dette i skriftlig form ut til aktørene som rammes av det, at dette vil være en del av forskriften? Statsråd Nordtun. President, under spørretimen 10. april understreker at regjeringen vil sikre at opplæringskontorene fortsatt kan drive med opplæring. Og det er det aller viktigste for meg, og denne forskriften vil vi prøve å ferdigstille så snart som overhovedet mulig. Og jeg tenker aktørene som gjør en viktig arbeid med dette vil bli fornøyd med det som vil komme. Hagerup. Ja, president. Det er jo sånn at allerede i februar så spurte Høyre om dette gjennom et skriftlig spørsmål. Allerede da kunne en gitt ro for denne bransjen. En må vel forvente at forskriften skal tre i kraft i august. Nå er vi snart i mai, og det er mange bedrifter og opplæringskontor og andre aktører som ikke vet hvordan de vil gå høsten i møte, for de har enda ikke fått noen skriftlige alternativ fra statsråden på hvordan dette kommer til å lande. Altså, et eksempel er opplæringskontoren er en ansvarlig leder, og bedrift er faglig leder. Hvis bedriften da plutselig blir lagt ned, hvem skal ta ansvaret for at den lærlingen får en ny læreplass? Hvis ikke dette blir sikret i forskriften og at den sikrer en god tekst på dette her, så risikerer den jo at denne eleven havner utenfor, står i en kø, og hvem skal da plukke den eleven opp? Det er Høyre bekymret for. Så spørsmålet er jo, hvor tid kan aktørene som stadig kontakter oss forvente at statsråden avklarer opplæringskontorens ansvar, plikter og oppgaver i ny forskrift, og hvor tid får de et alternativ skriftligt fra statsråden som viser hva en egentlig mener i denne saken? Statsråd Nordtun. President,
Jeg svarer nå i Stortinget på dette, og det vil skriftlig også gjøre seg i forskriften og jobbe så raskt som mulig. Det er mange gode høringsinnspill som har kommet underveis i prosessen. De fortjener en grundig behandling, og dette skal være klart i god tid før 1. august.